I dagens episode så skal vi snakke med Aina Lunde. Aina markedsdirektør I DNB. Hun har jobbet som foreleser I kommunikasjonsledelse på BI I nesten 6 år, ved siden av jobb som kreativ leder I et byrå. Hun har en bred erfaring innenfor dette, hvor hun blant annet har jobbet som kreativ leder, rådgiver I ulike selskaper, og I tillegg så har hun gitt ut flere fagbøker. Hun har vunnet opp til flere priser, blant annet prisen som årets foredragsholder I 2014, og årets markedsfører med DNB I 2015. I dag skal vi bli litt bedre kjent med Aina, og høre litt om hennes reise. Aina, velkommen I studio. Tusen takk. Hvordan har uken vært så langt? Den har vært som ukene pleier å være, hektisk og spennende og mye morsomme utfordringer. Mm. Så gøy. Du, vi må starte med å bli litt bedre kjent med deg. Jeg har nettopp lest litt om bakgrunnen din, gjort litt research på hvem du og jeg må si at det nesten ble litt sånn småstarstruck, for at du har gjort så mye forskjellige kule ting da. Så jeg først tenkte jeg sånn der, hvordan har du fått tid til å få til alt dette her på så kort tid? Men jeg synes det var veldig inspirerende. Så først jeg lurer på litt sånn der, hvordan det du finner skikkelig tid til å hvile? Hva det du gjør når du skal finne roen helt liksom? Samme hva det måtte være, så inneholder det som regel I hvert fall musikk I en eller annen form. Og I og med at jeg så veldig glad I musikk, så betyr det at det ganske lett å finne roen fort, fordi musikk kan være med overalt I mange situasjoner. Ellers så tror jeg nok at det å ha mye energi og mye spennende å drive på, det synes jeg veldig gøy, så jeg blir ikke nødvendigvis så sliten av det. Men selvfølgelig alle trenger litt ro innimellom, og da det musikk jeg tyr til, uansett om det bare å putte Spotify på øret, eller om det å høre på live musikk. Ja, hvordan musikk du liker å høre på? Veldig bredt. Jeg synes det spennende å være litt sånn... crossover på sjangre. For jeg synes det kan være like fint å høre på skikkelig sånn guilty pleasure på listene til klassiske stykker. Så det jeg ikke så veldig opptatt av, at man har bestemt sjanger. For jeg kan finne fine melodier I hva som helst. Har du hørt noe på sånn rap og sånn, eller? Ja, ja. Absolutt, ja da. Og det kanskje ikke det som mest sånn hardcore, men det jo, tror jeg kan opp til flere av låtene til dem utenatt. Kan du det? Ja. Du får ikke høre det nå. Nei, jeg skjønner. Så kult. Du jobber jo I dag som markedsdirektør I DNB. Markedsføring noe du har interessert deg for veldig lenge, eller noe som har kommet med siste året? Nei, jeg må si at jeg har interessert meg for det veldig lenge, fordi foreldrene mine, de grunnet et marketingbyrå før jeg ble født. Så jeg vokste opp I markedsføring. Så jeg hadde jo alle mulige strøjobber man kunne tenke seg I et sånt grunderselskap, med fra å være vaskehjelp til å sette opp messer og kjøre bud og alt mulig. Så jeg fikk jo veldig tidlig innblikk I faget, og vært veldig interessert I bredden I det fagområdet siden jeg var veldig liten. Så jeg husker jeg var på Lambasjettet videregående, og læreren spurte I første gym, hva skal dere bli når dere blir store? Så var jeg skal bli sivilmarkedsfører. Oi, ja. Såpass til, ja. Wow. Så jeg var veldig sikker på at det hadde jeg lyst til. Så den marketinginteressen egentlig, har jeg hatt bestandig. Hvis du ser tilbake på reisen din frem til I dag, det noe du ser som du har lært om deg selv? Stort spørsmål. Jeg tror det som sånn, nå da, I en alder av 44, så tenker jeg at det at jeg har lært at jeg fortsatt veldig glad I å lære ting, og genuint nysgjerrig på alt som skjer og rører seg rundt meg. For jeg tror kanskje jeg hadde hatt en sånn idé om at man slutter å være interessert I å lære seg så mye nye ting etter hvert, men det går ikke over. Jeg blir sånn kjempeglad når jeg lærer nye ting. Oi. Ja, det gir meg masse energi. Kult. Jeg var innom, det høres ut som den stalkeren da, men jeg var innom LinkedIn-profilen din før dette intervjuet, og da så jeg at du hadde et profilbilde, tror jeg, hvor det sto «Always ask the question why», eller et eller annet sånt. Jeg kanskje ikke var på LinkedIn, jeg husker ikke, men et eller annet sted da. Det noe du gjør mye I jobben nå, eller? Altså, det å stille spørsmål til ting, tenker jeg kjempeviktig, og alltid være veldig, veldig nysgjerrig. Og jeg tror nok det der å hele tiden utfordre, ikke utfordre for å utfordre, men se på ting med et litt annet blikk, synes jeg kan være veldig spennende. Og når man ser problemstillinger eller veldig etablerte sannheter, og tenker at, ja, men kan dette her bli bedre hvis vi ser på det på en litt annen måte? Det synes jeg I hvert fall har vært veldig nyttig å ha med seg som en måte å tenke på opp gjennom årene. Ja, så spennende. Det har sikkert vært noen utfordringer langs veien nå. Det noen konkrete ting du har lyst til å dele? Ja, det klart det masse ting man kan komme opp gjennom årene. Jeg tror en av de tingene som kanskje jeg har lært mest av, det I forhold til å ha perspektiv på
ting som kan gå gærent, fordi det skjer, uansett. Altså det der å bare innse at man kommer til å gjøre noen feil og noen tabber og sånne ting, og ha en perspektiv på liksom, okay, hvor alvorlig er dette her egentlig, og så ta læring av det, og så prøve å rette opp det man kan, og så gå videre. Ja. Og der i sånn yrkesliv, så husker jeg i første jobben min, så hadde jeg gjort en eller annen kjempefeil for en kunde jeg jobbet i Lebernett, og da husker jeg sjefen min sa, det er bra du ikke er hjernekirurg. Ja. Og da tenkte jeg at, ja, ok, det var litt sarkastisk, men samtidig så tenkte jeg at jeg liker det ganske godt perspektiv. Det er veldig sant. Jeg tenkte at dette her kan la seg reparere, liksom. Dette var ikke verdens ende, og jeg synes at det var veldig fint å høre. Han satte det liksom på perspektiv med en setning. Ja, ja. Så kult. Hvor er det du henter inspirasjon fra? Ganske mange ulike kilder, og det henger litt sammen med den nysgjerrigheten. Jeg synes at det kan, altså jeg tror i utgangspunktet at hva som helst i verden kan være interessant hvis det blir fortalt godt nok. Så det kan være alt fra liksom faktabøker til skjønnlitteratur, til filmer, til musikk, til å reise til nye steder, snakke med nye mennesker. Jeg tror virkelig altså, at hva som helst kan være spennende hvis man på en måte har bare riktig innfallsvinkel i forhold til hvordan det blir presentert og fortalt. Og det kan man jo snu rundt også når man har en oppgave å fortelle om andre ting selv også. At hvis man er god på å presentere det og har en eller annen form for lidenskap for det området man driver med, så er det faktisk veldig mye som kan være spennende. Hvis du skulle våkne opp i morgen med en helt ny egenskap, eller en type en superkraft da, hva ville det vært? Det var vanskelig. En helt ny superkraft. Hvis jeg skulle tenke at jeg kunne våkne opp med en superkraft en eller annen dag, så tror jeg kanskje at det hadde handlet om å i enda større grad kunne klare å komme igjennom tydeligere til folk. Da. Fordi jeg tenker at det er så mye som skjer av ting rundt oss som oppstår på grunn av misforståelser. Fordi folk snakker forbi hverandre, så det er liksom virkelig skjønne hva er det som er motivasjonen til folk, hva er det de har lyst til å prøve å få til. For ofte så kommer de fleste mennesker sammen med ganske gode intensjoner. Ja, og så snakker man bare forbi hverandre. Så det å ha en sånn der, den ultimate Google Translate for mennesker, det tror jeg hadde vært en fin superkraft. Det var veldig fin. Den likte jeg. Du, har du noen drømmer for fremtiden? Ja, altså selvfølgelig har masse ting jeg har lyst til å få til, men så er jeg tror ikke jeg en sånn som sitter og er veldig drømmer. Jeg har ideer på ting jeg tenker at hvis vi får til dette her, så kan det bli veldig fantastisk, og så setter vi i gang med det. Så jeg ikke noen som sitter og har lange perifere drømmer langt frem i tid. Jeg mye mer opptatt av å se sånn som ting her og ned, og hva kan vi få til dette? Hvordan kan vi få dette til å bli fantastisk og spennende og viktig? Ja. Du, la oss prate litt om markedsføringen i DNB. Du er jo nå markedsdirektør i DNB, og har, som jeg har skjønt, litt hands-on på hvordan dere kommuniserer ut og sånne ting. Og jeg må først og fremst si at dere gjør en veldig god jobb, utifra det jeg har sett. Takk for det. Det ser veldig kult ut. Så først jeg lurer på er om du kan ta oss kort gjennom prosessen hvis dere skal sette i gang med en ny kampanje eller et nytt markedsføringsprosjekt. Da. Hvor er det dere starter den da? Vi starter med innsikt. Vi prøver også å se hva er det som er en eller annen, hvis det kan være et kundeproblem, så hva er det folk sliter med som vi kan bidra til å løse ved hjelp av våre produkter eller tjenester eller kompetansen vi har i DNB. Det er et veldig godt utgangspunkt, for hvis du kan ta tak i og virkelig liksom hjelpe folk med det de sliter med, så er det også stor sjanse for at man er interessert i det og har lyst til å på en måte lytte til det vi sier. Og når vi vet det, da jobber vi med innsikt på mange måter. Det kan være kvantitative undersøkelser, kvalitativt snakke med folk, trendundersøkelser. Det finnes veldig mange, våre egne data, det finnes mange innganger til å lære mer om folk og hva som kan være deres utfordringer. Når vi vet det, så begynner vi også å se på hva er det som kan engasjere folk. Og det er da vi leter etter mer av de kreative grepene vi trenger å ta i bruk for å få folk til å være villige til å lytte til oss. For vi vet jo at folk i snitt blir utsatt for 3000 kommersielle budskap hver dag. Wow. Ja, det er ganske mye. Og 20.000 totalt, hvis du tar med også da vanlig mellommenneskelig interaksjon og annen kommunikasjon. Så det er veldig mye vi skal forholde oss til i hverdagen, og hvis vi skal klare å komme igjennom til noen, så må vi vite hva folk bryr seg om. Altså, så hva kan være kreativt spennende? Og da utforsker vi jo det også, gjerne sammen med samarbeidspartnere. Og så går vi mer over og ser hvor kan vi møte folk. Hvor er det de beveger seg? Er det noen nye vaner folk har i forhold til medier? Er de på nye steder? Lytter man til ting på nye tider og så videre? Og så kartlegger vi det på hvordan vi best mulig skal klare å nå folk på mest mulig effektive måte.
Så det en sånn typisk prosess på hvordan vi jobber, og så gjør vi også ikke minst den siste ting, vi måler om det funket. Ja, det bra. Det gjør vi alltid, og det gjør vi på ganske mange ulike nivåer. Ja. For å se om både store og små grep gir de utslagene som vi ønsker at det skal gjøre. Mm. Så spennende. Hvis dere skal tenke på markedsføring til den yngre generasjonen, hvordan er det dere kommuniserer til de i dag? Det ikke noe egentlig annerledes med yngre versus eldre, så folk er altså psykologisk sett da, så folk ganske likt skudd sammen, og man har ofte, selv om du treffes med litt ulike livssituasjoner og sånne ting, så hvis du tar Maslows behovspyramide, så menneske. Ja, sant. Og så det klart at vi må tilpasse det litt når du skal treffe unge, så kan det være andre temaer selvfølgelig, som man mer opptatt av hvis du skal ha din første jobb eller din første bolig. Da det jo viktig at det viser at vi skjønner hvordan du har det, og hvordan vi kan hjelpe deg. Og så må vi treffe selvfølgelig unge i de kanalene de bruker mest. Mm. Men sånn, helt sånn, det underliggende, så det mye mer fellestrekk på mennesker enn det vi ofte tenker selv. Ja, vi har mye like grunnleggende behov, og det behov som sånn type mestring, frihet, trygghet. Det ganske likt, altså vi trenger mye av de tingene alle sammen. Mm. Og så har det selvfølgelig ulik innpakning og litt sånn ulike arenaer det skjer på. Ja. Men det å ta alle målgrupper like mye på alvor, og det gjelder også de unge å være like nysgjerrig på disse tingene, så se hvordan kan vi være relevante der, det det som egentlig avgjør om det funker eller ikke. Mm. Enda mer enn kanskje formatet vi treffer de. Mm. Neste spørsmål jo egentlig hvordan treffer det den eldre generasjonen, men da skjønner jeg at det egentlig ganske likt der også. Ja, det det altså. Det igjen å gå ned og se på hva det som viktig for folk og klare å treffe på det, og så det i utgangspunktet så kan vi nesten slite litt med å treffe voksne mennesker enn yngre mennesker i forhold til kanaler, og det handler litt om mediekonsumet. Så sånn rent praktisk så det lettere å treffe unge enn eldre. Så veldig mye av den markedsføringen vi gjør, selv når vi prøver å pinpointe den litt eldre, så det veldig ofte unge vi får med oss, uansett. Ok. Mm. Hvordan tror du markedsføringen endrer seg de siste 10 årene? Altså er det noen store forskjeller for hvordan dere tenkte for 10 år siden, kontra hvordan dere tenker i dag? Tilgangen til data noe helt annet. Ja. Det tror jeg den største forskjellen. Det at du får så ekstremt mye signaler fra markedet, fra mennesker, på hva de liker og ikke liker, hvilken adferd de har, og så videre. Så det kanskje den største endringen i løpet av de siste 10 årene. Mm. Men i tillegg så har det jo skjedd ekstremt mye mediebilde. Ja. Så det at man kuraterer innholdet sitt i større grad selv, at vi har innholdsoverflod av en helt annen verden, at vi har færre redaktører enn før, og andre som på en måte kuraterer innholdet, færre gatekeepere, men ekstremt mye større og fragmentert mediebilde, det påvirker markedsføring ganske mye. Mm. Og så det klart at det andre, altså liksom store mekanikker som virker inn også, for at du har fått noen ganske svære internasjonale aktører som har tatt en helt annen plass enn før, som påvirker markedsføring helt uavhengig av hvilken bransje man i. Ja, hvordan tror du det påvirker det? Nei, det klart at for 10 år siden så ville for eksempel norske medier ha en større plass da, i mediekonsum i Norge enn det har i dag. Nå det veldig mye som på en måte dikteres av Facebook og Google, og da vi veldig langt unna. Så hvis man har for eksempel, det kan være alt fra produktutvikling eller dialog i forhold til hvordan man forvalter plattformen sin, altså i forhold til etikk for eksempel, eller forhandling for den saks skyld, da de veldig, veldig langt unna. Mm. Og kontra hva norske medier da. Mm. Ja. Du har jo sikkert vært med på ganske mye forskjellige prosjekter opp gjennom året, men hva det gøyeste prosjektet du har vært med på, og hvorfor det? Jeg må si at det vi ganske midt oppi nå, hun investerer, veldig, veldig spennende. Ja, hva går det på? Så det handler rett og slett om at vi oppdaget en sånn økonomisk skjevhet i tallene våre, hvor vi så at kvinner konsekvent kom dårligere ut enn menn. Og så sjekket vi offentlige tall og så akkurat den samme ubalansen der. Mm. Og da bestemte vi oss for å gi en ordentlig wake-up call til norske kvinner, og så gjøre det enklere å komme i gang med sparing og investering. Og der ligger også Norge bak en del andre land. Vi sparer og investerer mindre enn veldig mange andre vi liker å sammenligne oss med. Mm. Men det ekstremt viktig å ta kontroll på din egen økonomi, for det handler jo både om trygghet og frihet til å kunne forvalte da, sin egen del av verden.
Så vi begynte å jobbe med å bygge kompetanse, og i det løpet der så, så vi også det at Finans har nok over mange år tenkt at vi har kommunisert med kvinner, men man har gjort det mer som forbrukere enn potensielle investorer. Ja. Så vi snudde litt på det. Man kan ha snakket om husholdningsbudsjett, eller spare til ferie, eller få tak i billig sportsutstyr og sånne ting, og det er viktig og fint å snakke om. For det også en del av økonomi, men det vi også så at vi da ikke hadde snakket like mye om, det var at også en del kvinner opptatt av å kunne investere og eie sin del av verden. Og det handler også om å sikre økonomien sin når man ferdig i arbeidslivet. Sånn at, så vi begynte å tilby mye mer kompetanse rundt det. Vi strakte ut en hånd til Beyoncé for å spørre om vi fikk lov til å låne låta henne, så ta ut et ord. Så vi fikk lov til å bruke Who Run the World, men tok ut ordet Girls, for å da sette fokus på hvem det er som faktisk styrer og eier verden i dag. For der er det en stor skjevhet mellom kvinner og menn. Ja. Og nå er det et halvt år cirka siden vi lanserte den, og nå har vi, ser vi at antall nye kvinnelige fondseiere har økt med 96%. 96? Siden. Wow! Så det er veldig gøy å se. Det er suksess. Veldig, veldig, ja. Det er det. Og det er ordentlig gøy å se. Og hvis vi har nå en turné rundt i Norge, Hun investerer-turné, som blir utsolgt hele tiden, hvor kvinner virkelig er kjempeinteressert i sparing og investering og sin egen økonomi. Wow. Så jeg tenker at det var på tide at, at noen på en måte bød på den. Ja. Så det er kjempegøy å jobbe med. Hva er det dere har gjort i forhold til markedsføring på det prosjektet for å på en måte nå ut til damene? Nei, altså da var det jo, det er jo sånn på enkelte områder innenfor økonomi er lavinteresse for mange. De fleste vet at det er viktig, men det betyr ikke at det nødvendigvis trumfer veldig mange andre ting man også tenker på, som kan være mer motiverende å tenke på i hverdagen. Så det første handlet jo veldig mye om å bare få satt tema på agendaen, og da, derfor så var det nettopp viktig å få litt hjelp av Beyoncé til, til å liksom bruke litt sterke virkemidler som også er tydelige, og så kombinerte vi det med de faktaene vi har funnet, og de faktaene viser jo denne forskjellen da mellom kvinner og menn, som er kalt kapitalgapet, som handler om alt fra at hvem som eier verdiene på børsen, til hvem som er minstepensjonister i Norge, og så videre, og så videre. Og så fortalt dette her ut til befolkningen. Så det var absolutt en viktig del av markedsføringsjobben, var å bare få satt hjemme på agendaen, men også det å få tilgjengeliggjort digital kompetanse. Sånn at vi bygde en del verktøy, vi lagde sider hvor vi presenterte, her er investering fra A til Å, her kan du sjekke kapitalgapet ditt med en kapitalgapsgenerator, her kan du få veiledning i forhold til hvordan du kommer i gang, og så videre. Så det er en viktig del av markedsføringsjobben, i tillegg til da nettopp å ha disse kundemøtene som vi har når vi kjører turné og sånne ting. Jeg snakket faktisk med Susanne på kontoret en dag om den kampanjen der, og hun fortalte meg at det er veldig typisk at hvis en familie skal ta opp et lån, så blir det ofte satt i navnet på mannen. Har det endret seg litt, eller? Det har jeg ikke nye tall på nå, men det er helt riktig at det er en overvekt på det, uten at det er nødvendig. Det er ikke noe, det er ikke noe grunn til at man skal velge hverken kvinne eller mann. At det er noe, så, men der er man kanskje litt sånn styrt av gamle vaner fortsatt. Ja. For det er helt riktig at det er overvekt av menn som har lån i sitt navn. Du vet jo sikkert alt om det å jobbe med kreative mennesker, at det er veldig mye følelser involvert. Jeg kan snakke litt for meg selv også, men synes du det er utfordrende å jobbe med så mye ulike typer mennesker? Hvordan føler du at du har håndtert det med å jobbe med så mye forskjellige typer folk i team og sånne ting? Det tenker jeg utelukkende er en styrke, at det er forskjellige mennesker. Og det morsomste er jo når du ser hvordan folk beriker hverandre med forskjellige innganger, forskjellige måter å jobbe på, at når noen er liksom gode på kanskje å lukke seg litt inne og være liksom analytiske og tenke liksom mer i dybden på tema, så har du andre som er mer utadrettet, henter inn impulser, kan få nye ideer, og så setter du disse menneskene sammen, og så blir det magisk. Ja. Og så lenge folk har grunnleggende respekt og tillit for hverandre, så går det kjempefint. Ja, ikke sant? Så lenge man bare anerkjenner at vi kan litt forskjellige ting, og så lenge folk er liksom litt glad i det også, de holder på med
selv, men skjønner at jeg blir flinkere av at du blir flink, og du blir flinkere av at jeg blir flink, så kan man få til veldig mye. Jeg tror ikke det noe sånn sannhet at det må være noe konflikt mellom folk som ulike, om du liksom mer kreativ eller analytisk eller produksjonsorientert og sånne ting. Man må bare være veldig tydelig på hva styrkene til de forskjellige menneskene, og så setter man sammen og så heller være litt bevisste. At vi har kanskje noen ulike måter å jobbe på. Noen mer støyte, noen mer stille, noen må snakke med mange, noen vil sitte litt alene. Men så lenge man litt sånn, snakker litt om det og bevisste, så funker det som regel veldig fint. Ja, inspirerende. Har du noen råd til andre mennesker som driver med markedsføring i dag, eller som ønsker å jobbe med markedsføring? Ja, så jeg tenker, hvis man ønsker å jobbe med markedsføring, og tenker på kanskje at det en retning man skal gå i, så tror jeg at det å omfavne hele bredden i faget, er noe av det liksom, viktigste man kan gjøre. Fordi det veldig fort gjort at man plukker ut et smalt felt, og det kan man forstått gjøre og gå i dybden på det, men det et ganske spennende fagområde når du nettopp klarer å se totalen, og da er du også en mer relevant sparringspartner for menneskene rundt deg, fordi du i større grad klarer å se eller ta inn over deg helheten. Og markedsføringsfaget har jo et spenn fra å handle om alt fra statistikk, logistikk, økonomi til psykologisk innsikt, forbrukeradferd, kreativ kommunikasjon. Så den har, det liksom veldig høyre og venstre hjernehalvdel er nødt til å være skrudd på samtidig, hvis du virkelig skal ta ut hele potensialet i det faget. Du, er du introvert eller ekstrovert? Jeg tror det en blanding. Ja. Ja, jeg tror det. Jeg synes det kjempespennende å være med mennesker og få masse impulser. Og så av og til så må jeg da sette på den Spotify-lista. Ja, så deilig. Ser du på deg selv som en drømmende person eller en realistisk person? Jeg tror jeg er en person som synes det veldig gøy å sette drømmer ut i livet. Ja, ja. Det bra svar. Vil du vært på ferie i et fjell i Lofoten eller på en strand i Maldivene? Jeg tror jeg helst ville vært på en veldig spennende storbyferie. Ok. hvis jeg lov å velge det. Ja. Jeg synes det gøy å reise til nye steder hele tiden. Og få nye impulser på ting som skjer nå, men jeg synes det kjempespennende med historie å se hvordan var ting og hvorfor har det blitt som det har blitt. Har du et spesielt sted du har vært som du synes var veldig inspirerende? Mange, kjempemange. Og det jeg liker liksom bredden i det så godt, så jeg prøver alltid å reise til et nytt sted som jeg ikke har vært før. Så jeg synes det vanskelig å liksom plukke ut én favoritt. Ja. Men det er gøy når det er ting som kan overraske meg litt, det liker jeg. Så spennende. Du, Aina, tusen takk for at du kunne bli med oss i dag. Det var superinteressant å høre litt om hvordan du tenker om markedsføring, og spesielt det med kvinneopplegget. Det var veldig kult å høre om. Er det noe du har lyst til å tilføye helt til slutt? Det kom på. Nei, da må det jo bare være som et apropos på det kvinneopplegget, som du sa. det er bare å komme i gang. Ja. Jeg tenker at det er som noen ting her i livet, man vet det er veldig fornuftig, og så utsetter meg, men det må være siste oppfordringen min, det er at man går inn på investerer.no, og så starter man og gjør sine investeringer. Og det er mange måter å investere i seg selv på. Det kan handle om å begynne å spare litt, men det kan også for eksempel være å gjøre som Holzweiler har gjort, og grunde sin egen bedrift. Spennende. Superinspirerende. Tusen takk for at du kunne bli med i studio i dag, og takk til alle som hørte på. Så snakkes vi i neste episode.